med filmer, ja. Da skal crossbyggeren køle. Førte jeg her, ja. Der. 40 kilo. Kom igjen. Sikker på om vi ikke brekker noe? Ja, da. Følger vi deg sånn her. Kom igjen. Kom igjen. Fyr, vet du. Strikt sånn fyr. Nei, nei. Og henter inn det. Kom igjen. Lett. Kom igjen da. Det var uheld. En setter. Kom igjen. Svære arm, vet du. Kom igjen, svære. God morgen. Det bare... Dette må du rett og slett. Byggeren.